Dagsnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Mitty. Hei. Six in the morning, facing east, gonna be a lovely day as well, everyone in the subtropic. Sånn ser det ut en times tid etter soloppgang. Folk bor i skogen, de fyrer bål for å holde moskitoen vekk. Det er fullt av røyk nå. Ja, riktig god onsdag og velkommen til kaffebloggen. Ja, jeg blir jo litt fristet av det været som er på Filippinene og de temperaturene. Her i Merida har det kommet en skyer i dag, så det blir ikke noe varme uten sol. Jeg lurer på hvordan det står til hos Ove. Om han også er plaget av skyer, eller om han får en fin dag med brukbare dagstemperaturer. Så vi setter over til San Miguel de Salinas. Ja, god morgen. Her er været fra San Miguel. Ja, denne morgenen her er litt grann togdis, men det forsvinner nå i løpet av noen minutter, tenker jeg. I dag blir det halvskyet, pent vær, så lett skyet, sånn som det er nå. Det kommer ligge på rundt 15-16 grader. Nattemperaturen ligger på 7, og vinden er ikke mer enn rundt 3-4 meter i sekund. For sånn blir onsdagen her i San Miguel. Ha en riktig god dag, alle sammen. Ja, riktig god onsdag og velkommen til kaffebloggen. Så i dag blir det litt kort. Jeg har ikke fått tilsendt flere innslag enn det dere allerede har sett. Og på grunn av at både i dag og i går så følger jeg med på Jensen-sagen på TV. Det er det sikkert mange andre som gjør, og så har jeg ikke fått vært ute og lagt en eneste reportasje. Så akkurat nå er det pause i rettssagen. Jeg vet ikke om jeg føler at jeg tror at Jensen er skyldig, eller jo, jeg tror vel han er skyldig. Men jeg kan ikke se at de har noen avgjørende bevis. De har en masse indisier. Og du skal jo ikke dømme folk uten bevis. Om elden gjør en god jobb, eller ei. Jeg har hatt eldens advokat selv en gang. Da bare gikk jeg opp og fortalte hva saken gjaldt. Og sa han, ja, det skal vi fikse. Og så hørte jeg aldri noe mer, så jeg går ut ifra at elden fikste det. Jeg fikk heller ikke noe regning, men du vet, det var jo på grunn av at elden var jo en av guttene til advokat Svarendal. Så jeg fikk det liksom på kvoten, om jeg skal si det sånn. Du vet, Svarendal, han var jo styremedlem i RFM, han, så hadde
litt kaniner sammen. Og det var derfor jeg måtte bruke elden, for at Svandal var jo da, siden han var styreformann, inhabil. Ja, det der med RFM, det er jo enormt tragisk. Og jeg visste ikke før nå i nyere tid at Knut ble så hardt rammet de der svindlerne. Det var jo virkelig tragisk. Nå skal ikke jeg ta og fortelle hele denne historien, for den ganske lang, og jeg har fortalt den på kaffebloggen før. Men at RFM var en veldig bra radiostasjon, det det ingen tvil om. Savner den. Men savner egentlig mest her TV. Det synes jeg var enormt kjekt. Udelagte enkle, men lokale reportasjer hver eneste dag. Onsdagen da, hva var det de hadde på onsdager? Jeg vet ikke helt. Tirsdagen, det var i hvert fall kultur. Det var derfor jeg hadde med kultur i går. I dag kommer det ikke noe vedlegg. Jeg tror onsdagen var sånn umse ting, musikkvideoer og den slags. Men hvis det var onsdagen, jeg husker det ikke. På torsdagen da hadde vi reisemagasin, og det kommer vel til å ha i den der avlastningskanalen min på torsdager nå også, og lokale helter på fredager. Jeg har sendt mye interessante programmer på TV. Ja, jeg har ikke så voldsomt mye å berette i dag, rett og slett, for jeg har jo ikke vært ute og opplevd noe, bortsett fra Jensen-saken. Og jeg snakket litt om, var jo litt inne på elden da, før jeg spurte helt av. Jeg er litt skuffet av elden også, jeg egentlig, altså. Altså, Helge, han sitter jo nå justismorder. Han sitter i fengsel for forbrytelser han ikke har gjort. Det var jo elden som skulle forsvart han. Det var jo det i den første retten. Men så ble det anket, og så skulle jo elden ta seg av forsvaret. Men han er jo så travelt opptatt elden at han gjorde jo aldri det. Så han overlot Helge til en, jeg husker ikke hva advokaten heter, jeg har aldri hørt om han før. Sikkert en grei nok advokat, men det er ikke akkurat det samme kaliber som elden. Jeg synes han er veldig interessant å høre på når han har sluttprosedyrene sine her nå. Og nå er det snart slutt på pausen også, må jeg tilbake igjen. Det er litt kald i den kaffen, jeg må kanskje sette på ny til neste del av rettssaken. Jeg vet ikke om jeg bare skal si at det var det for i dag. Det trenger jo ikke alltid være så lange kaffeblogger. Jeg skal vel en tur ut og så ta en liten sveip på trappen av ære. Og så vil jeg vel bare ønske velkommen til direktesendingen klokka 8. Og husk at det en del på den avlastningskanalen min. Så det er ikke så dumt å se innom den av og til. Klokka 22 i kveld kommer det et eller annet fra radioarkivet. Og kvart på, altså 21.45, kommer fjerdedelen i radiohistorien. Det er vel egentlig bare Sindre som er interessert i det. Så det ut til. Men du har i hvert fall fulgt med på det da. Det er vel det. Så da vil jeg bare ønske velkommen tilbake til direktesendingen. Klokka 20, for nå er pausen på Eldensagen snart over, og jeg har som sagt lyst til å gå og se den. Så dere får en riktig, riktig god onsdag. Nå kommer en liten værsveip fra trappen. Touch the sky.
Ja, det var en ting jeg glemte å si. Sindre skal ha sending klokka 18 I dag på radiosindre.no. Altså radiosindre.no, det en ganske lett adresse. Og den har jeg tenkt å prøve å sende på denne avlastningskanalen her klokka 18. Jeg vet ikke hvordan lyden blir. Jeg håper det blir brukende. Hvis det blir for dårlig, så blir det jo bare avbrutt da. Men jeg må jo prøve å hjelpe med hverandre med å få flere lyttere. Så hvis jeg kan bidra til å gi Sindre flere lyttere, så gjør jeg gjerne det. Og det altså klokka 18, selvfølgelig, på denne kanalen. Så får dere ha en riktig, riktig god onsdag. Imagine there's no heaven.